Her er et litt avansert emne. Hvor mange år går det før noe dobles eller halveres? La oss si at vi har 50 000 kroner. Det står i banken. Og rentefoten, den er 5%. Hvor mange år vil det gå? Må det gå? For at beløpet skal dobles. Dette er en ganske komplisert oppgave hvis du ikke har en kalkulator som det her. Vi var borte i noe som heter vekstfaktor tidligere. Og vekstfaktoren her, den blir jo 1 pluss 5 delt på 100. Som 1,05. Så etter ett år så vil det her beløpet øke til 50 000 gange 1,05. Etter to år så vil det øke til 1,05 gange det igjen, og så videre. Og når vi har ganget med riktig antall år, så skal vi komme ut med at det står cirka, eller egentlig helt nøyaktig da, 100 000 kroner i banken. Så det du kan gjøre hvis du har en vanlig kalkulator, det er jo bare å drive og gange, gjentatte gang, med 1,05. Det var en gang, så kan du skrive opp hva det blir for hvert år. 52.500 gange 1,05, 55.125 gange 1,05. Oi, må vi endre sånn. 60.775. Vi nøyer oss med det, sånn at det her er etter ett år, to år, tre år. Så ganger vi med 1,05 igjen. Men kalkulatoren er veldig glad i brøk. Så cirka. Ganger med 1,05. For 70.355. Etter 5 år ganger med 1,05 får da 73.872, eller 873 da, ganger 1,05, 77.566, ganger 1,05, 81.445, 7 og 8 år, gange 1,05, 85.516, eller 517 da, etter 9 år, så gange vi 1,05 igjen, da får vi 89.793, det var etter 10 år, så ganger vi med 1,05 igjen, så får vi 94.282, 11 år, gange 1,05, 98.997.
Dette er 12 år. Gange 1,05. Da får vi 103.946. Etter 13 år. Så det er en plass mellom 12 og 13 år. Så det nærmeste du kan komme med en sånn vanlig kalkulator. Jeg kunne ha gjort det med den der lille kalkulatoren også, altså den vanlige skolekalkulatoren. Det nærmeste du kan komme, det at du kommer til at det er litt mer enn 12 år. Hvis du har en sånn kalkulator som det her, så kan du gjøre et... Hvis du ser den tasten der, der står det log x, og så står det en firkant parentes der. Den er til å finne ut av sånne ting som det her. Jeg skal vise deg hva du gjør. Vi er ute etter at beløpet skal bli dobbelt så stort. Så 50.000 gange 1,05 opphøyd i x. Vi vet ikke hva x er. Det er det samme som den lille svarte prikken der. Eller hvite prikken. Det skal da bli til 100.000. Hvis jeg nå forkorter på begge sider, deler på begge sider med 50.000, så får jeg at 1,05x skal bli lik 2. Og det her, selv om ikke du har lært om det, så kan det da omformes til det her uttrykket, at x er lik log, altså 1,05 av 2. Så jeg kan taste inn direkte på kalkulatoren og finne svaret på det her. Jeg kan trykke på denne log-knappen, så kan jeg skrive 1,05. Trykker jeg bortover sånn, og så trykker jeg på 2. Så får jeg da 14, x er lik 14, 2. Det vil si at etter 14,2 år så vil dette beløpet være dobblet. Skal vi sjekke det. 50.000 gange 1,05. Så opphøyd i 14,2. Hva blir det? Det blir 99.967. Det blir fryktelig nært svaret her. Så med denne log x-tasten så kan du løse sånne oppgaver som det her nøyaktig. Ser du i tillegg at da jeg drev og trykte meg frem til de her svarene igjen her, så må jeg ha gjort en eller annen feil. Og det er jo det som ofte skjer når du sitter sånn der og trykker gang, gjentatt i gang. Så har du den der log x-tasten, så er det da mye enklere. Så anbefaler jeg at du bruker en ordentlig kalkulator når du holder på med matematikk også i ungdomsskolen. At du ikke holder på med det her, som jeg ikke engang vil kalle for en amatørkalkulator. Vi kan prøve på nytt om vi får det til her den andre gangen. Så tar vi 50.000 gange 1,05. 52.500 gange 1,05. 55125 gange 1,05
160.775. Gange 1,05. 70.355. Gange 1,05. 73.875. Nei, 873. Se om det stemmer. Ja. Det här var efter ett år, två år, tre år, fyra år, fem år, sex år, sju år, åtta år, nio år, tio år, elva år, tolv år, tretton år. Så, ikke nok med at den här gangmetoden din har gjort rätt begge gang, så vil jeg anta at den faktisk ikke er riktig. Men uansett, bruker du den här metoden, så vil du få rätt svar på prøven. Men som du ser av det här, så är det någon annan som är det riktiga svaret. Men hvis vi nu tar och prøver och gör det där, jag antar att vi kan se att det är 12,3. Då tar vi 50.000. Gange med 1,05, opphøyd i 12,3. Da ser du at jeg får bare 91.000 der, sant? Så det er tydelig at denne metoden den virker ikke, selv om man gjør det helt rett. Så det er så. Ok, vi skal se på halvering av pris, for det er på en måte det samme. Halvering. Ja, ta det. Så hvis en bil koster 250.000, så ser vi at verdien går ned. Verdien synker. Altså den prisen du kan på selvbilen for, den synker med cirka 15% per år. Hvor mange år? Vil det gå før prisen? Det er jo egentlig listeprisen, prisen på bilen, er halvert. Og det kan da skrives om til at vi har 250.000.
Och så må vi då finna den här växtfaktorn. Och när prisen går ner så vill ju växtfaktorn bli mindre än 1. Så vi får 1 minus 15 del på 100. Som är 1 minus 0,15. Så växtfaktorn blir 0,85. Men uansett när vi ska regna här så får vi då gange 0,85. Gange 0,85. Och ska då få ut prisen 125 000, hvis vi gör ting helt nøyaktig här. Så att hvis du har en sån kalkulator som man brukar, så är det här egentligen så enkelt, för då kan du bara skriva log x, alltså log 0,85. Och så in i här 0,5, alltså en halv. Det här är uttrycket för hur lång tid det vill ta för prisen halvparten när prisen synker med 15% vart år. Det sticker, så måste du driva och gange med 0,85 gentatt i gång helt till du kommer fram till ett tal som är nära 125 000. Jag ska ta den här kalkylatormetoden först. Det var då log x 0,85, och det talet vi ska ha är 0,5. Vi vill alltså ifölja den här formeln ta 4,265 år. Och det kan då göra sånt till månader och dagar. Att hvis vi tar 0,265 gange 12, så får vi antal måneder. Altså 4 år og 3 måneder. Og det som er igjen der, det er 0,18. Det kan jeg gange med 365, så får jeg antall dager. 65 dager. Og så kan vi gjøre den siste om til timen, bare for moro skyld. Gange det med 24. Da får vi da 16 timer. 0,8 gange 60 minutter. 48 minutter. Så her er det helt nøyaktig, helt på minutter nøyaktig. Du kan også få det på sekunder og tideler, hvis du kan det med å regne om tid. Men hvis vi skal bruke den lille kalkulatormetoden, nå legger jeg bort den her, jeg tar frem lille kalkulatoren, så blir liksom, da blir det her til en utfordring. For nu skal du starte med 250 000. Skal du først gange med 0,85. 250 000 gange, nu skriver jeg bare 0,85 er lik, og da får vi 212 000 500. Så ganger vi med 0,85. Da får vi 180 625. Så ganger jeg med 0,85. Da får jeg 153 531. Jeg gidder ikke å ta med de her ørene. Så ganger jeg med 0,85. Da får jeg 130 502.
Da begynner vi å nærme oss. Nå vi nesten nede på 125.000. Så ganger vi med 0,85. Da får vi 110.926. Så vi ser at det går 1, 2, 3, 4 år og litt mer. Altså litt mer enn. Fire år, det det nærmeste vi kan komme. Eller man kan si mellom fire og fem år. Det det nærmeste vi kan komme med denne kalkulatoren. Og her fikk vi faktisk samsvarende løsning. Sant? Denne viser 4,265 år. Og denne viser mellom 4 og 5 år. Så her virker det. Der var det to kalkulatorer. Men som du ser, metoden er mye enklere hvis du har ordentlig verktøy, i stedet for det som ikke er ordentlig verktøy. Det går an å få det til med begge metodene, begge måtene. Når du så på begynte å gå skikkelig mange år før vi fikk dobling eller før vi får halvering, så får vi et eller annet problem som gjør at det riktige svaret 14,2 år her, det er ikke det samme som det du får med denne gangemetoden, for den får du nemlig bare, la oss si 12,3 år, og det er jo ikke rett engang. Ok, så men jeg skal lage to oppgaver til det her, til hver av de her, og så skal jeg vise løsning med begge metoder. Ok, skal vi skrive opp oppgaven her bak. Kan skrive dem her, oppgaver. Et beløp på 5000 kroner står i banken. Med en rentefot på 4%. Hvor lang tid tar det? Før beløpet dobles. Det den første oppgaven. Så nummer to. Verdien på en ny bil synker med 12% per år. Hvis en ny pris er 300.000, hvor lang tid tar det før verdien er halvert? Oppgave 2, oppgave 3. Beløp 3. Rentefot 6%. Hvor lang tid før det dobles? Her skriver jeg veldig kort da. Her oppe skriver jeg hele oppgaveteksten. Her skriver jeg bare sånn at
du forstår hva jeg ute etter, fordi det akkurat det her emnet. Og så på neste, verdisynking. Ny bil. Kan jeg sette den til 18%. Ny pris. $560,000. 10 verdi 1. Halveres, det det du skal finne ut. Ok, jeg håper du får til det her. Og hvis du har en vanlig skolekalkulator, så brukte du den første metoden. Og hvis du mer avansert kalkulator, så bruk den her logx-metoden. Lykke til!